God morgen. Mens han henter opp den som heter Tromsø 13. april, så kan jeg introdusere meg. Jeg heter Ingvild Kjelmeland, og jeg leder for det norske hjertestansregisteret. Det helt riktig. Jeg har jobbet med det siden 2010. Jeg intensivsykepleier og har en master i bruk av forskning i praksis. Så det bakgrunnen for den jobben jeg gjør nå. Veldig kjekt å være her. Jeg har lyst å bare spørre, hvor mange det som i akuttmottak eller utenfor sykehus her? Ja, flott. Dere vil få masse informasjon om hva dere har gjort så langt. De som inne på sykehus vil få masse informasjon om alt det ekstra arbeidet dere må gjøre fremover. Takk. Jeg skal ta pitte litt om hjertestans. Alle vet her hva hjertestans Men jeg skal spørre dere likevel. Vi skal snakke litt historikk, bare sånn at dere får en innføring. Jeg skal snakke om det norske hjertestansregisteret, årsrapporten og tall for 2015. Jeg skal prøve å snakke like fort som Mats, se om jeg kan klare å holde tiden like godt. Og hvis det går litt for fort, så gir dere beskjed, for dette noe jeg brenner pitt litt for, og da går det av og til litt raskt. Hjertestans. Den grei. Hjertet pumper ikke lenger. Det ikke alltid så lett å se. Noen som tøffe nok på morgenskvisten til å si hva hjertestans for noe. Hvordan det definert? Nei. Dette faktisk hjertestans. Pasienten reagerer ikke på tilrop og risting, og puster ikke normalt. Det ville blitt ganske mange pasienter i registret hvis vi skulle brukt bare den. Derfor så har vi et tilleggskriterie for at pasienten skal inkluderes, og det at tilstedeværende eller akuttmedisinsk personell eller helsepersonell vurderer at pasienten trenger hjertelungeredning. Det vil si at det med at hjertet ikke pumper blod egentlig ikke vesentlig. Det klinikken vi er nødt til å lene oss på. Det fint hvis de har invasivt blodtrykk, og du kan se det, og du ser de går over i flimmer og alt det der, men det dessverre sjeldenhetene. Så dette definisjonen på hjertestans. Ha den i bakhovet resten av det jeg går gjennom. 1774, historien. Allerede i 1774 så visste de hva vi skulle gjøre med hjertestanspasientene. I 1794 så ble det brukt sjokk for å gjenopplive et barn som var utsatt for et traume. Vi trodde vi var lure og har funnet opp noe nytt. Ikke spesielt nytt. Samme året i 1794 så ble det også beskrevet at vi er nødt til å dokumentere hva vi gjør for å bli flinkere. Og det som rett i dag, ikke nødvendigvis rett i morgen. Vi lærer heldigvis hele veien. 1794, noen år siden. Frankensteins monster, Frankenstein var ikke doktoren, nei, var ikke monsteret, han var doktoren. Han var en ganske glup doktor i denne relativt spesielle historien. De brukte også strøm for å sette liv i monsteret. Strøm for å gjenopplive, ikke nytt. Ellers av historien, så hopper vi litt fram. 1930, utdanning av stansteam på sykehus. Det ganske mange år siden. 1947, sier de den første dokumenterte defibrilleringen av et hjerte, der de åpner brystet. Defibrillering direkte på hjertet, 55 første lukket hjertedefibrilleringen. I 1960 ble Resus i Anne, altså Anne Dokker født. Den er født rett opp i veien for det som jeg kom ifra, hvis noen hører det på dialekten. Så jeg veldig stolt av det. Det veldig kjekt å være fra Stavanger-området. Og det enda kjekkere å være fra Norge når vi får lov å gå ut og fortelle at Resus i Anne, den norsk. 61, kompresjon og ventilasjon. 66, første publikasjon av retningslinjen. Nå kom det nettopp nye retningslinjer. De ligger på NRR sine nettsider, Norsk Resuscitasjonsråd. Og i 79 fikk vi den første transportable hjertestarteren. Det fremdeles ganske mange år siden. Jeg var ikke så veldig gammel i 79. Nå har jeg noen år på meg, men ja. Og ja, her det kommet inn litt engelske bilder, det får dere leve med. Utsteinregistrering har sikkert mange hørt om. Det fra et kloster utfører Stavanger. Mye lokalreklame for meg, hører jeg nå. Veldig mye Stavanger-reklame. Men det der de tog en gjeng med professorer, stengte de inne, ingen telefondekning, ingen internet, kan komme ut når dere enige.
Det tog 4 dagar så var det blivit enig om vad som skulle rapporteras på hjärtestans. Därför kallar man det utsteinregistrering. Norsk hjärtestansregister etablert i 2002. Inhospitalt register startade i 2004. Och så blev hela grejen stängt i 2009 för att man bröt norsk lov. Vi var lure, vi hade många goda idéer, men lovverket i Norge är relativt komplicerat och vi blev stängt. Så började jag i 2010. Vi fick godkänning som nationalt medicinsk kvalitetsregister i 2013. Det innebär att det är lovpålagt att rapportera. Det är inte en diskussion, det är inte ett spörsmål. Detta är det lovpålagt att göra både utanför och inne på sjukhus. Med en del av hjärtekarregistret som sitter i Bergen. Och på bakgrund av det så släpper man samtycke från patienten. Så liksom två viktiga ting. Det är lovpålagt att göra det, trenger inte spöra om lov. Så ska jag fortälla om alla gullrötterna senare idag. Men det var liksom förmaningen. Formålet är att monitorera hälsohjälpen till patienter som får hjärtestans. Målet vårt är att se vad man gör och se hur man kan bli bättre. Och det samlas till utsteinmalen. Jag är daglig ledare, jobbar full stilling. I tillägg så har jag en fagmedarbetare, en professor som jobbar på Ullevål eller jobbar på universitetet i Oslo i en 20% stilling. Vi har en projektmedarbetare och vi har alltså ett budget som gör att jag knappt har pengar till lön. Så jag prövar att få med mig så många sådana möten så detta på en flybillett. Så det är väldigt käckt att få lov att vara här nu och få lov att komma och vara med på detta. Men vi har inte medel till att betala för att docka ska göra jobben. Dessvärre. Jag skulle gärna ha ett mycket större budget som jag kunde ansätta folk på alla sjukhus. Det hade varit det bästa. Inklusionskriterier, som sagt. Alla patienter som rammas av plötslig oväntad hjärtestans utanför sjukhus i Norge där någon form för behandling startas. Förekomst utanför sjukhus är cirka 2,5-3,000 patienter årligen. Det ligger mellan 50 och 70 per 100,000 inbyggare. Och så kan man räkna att Tromsø har 300 och Norge. Så hvis vi säger 70-200 patienter bör dere ha årligt. Där dere rycker ut med intention om att behandla det. Inne på sjukhus är det väldigt osäkert på vad vi egentligen hur många patienter vi bör ha, varierar väldigt. Så där och där har vi ingen nationell tal ännu. Jag började i 2010 i 2011 så hade man alltså täckte med 11% av befolkningen. Inte speciellt imponerande, men det var liksom sån goodwill. Kan man lust att vara med? Kan man lust att sända data? Så jobbade jag ett helt år med att pröva få folk att registrera. Då klarte man att få med 2 regioner till, så då täckte man 34% av befolkningen. Framdeles inte väldigt imponerande. Och så blev det lite bättre. Så började folk uppdaga det och så blev det lovpålagt. Här är det lovpålagt att registrera. Men fremdeles ikke ekstremt imponerende. I 2014 hadde vi en stor studie i hele Europa på hjertestans. Vi samlet data på samme datasettet. Det kickstartet dere, eller oss. Men fremdeles er det folk som ikke leverer. Dette er det bildet som sannsynligvis vil komme på årsrapporten for 2015. Håper det. Det är fremdeles regioner som mangler en del information och bland annat UNN där är det lite patienter som är lagt in. Hvis jag tar ut statistik nu så har dere nästan ingen förekomst och mest alla dör. Väldigt ugrej statistik så den har jag valt att inte göra något mer med. Men satsar på att det ordner sig i løpet av dagen idag. Men fremdeles är det regioner som väljer att inte leverera. Nå har jeg fått lov å slutte å bruke bare gullerod. Nå bruker jeg også høygaffel i ræver på dem, sånn at vi får gang på dem. Nå må folk levere. Det er når vi begynte å ta den strenge tonen. Litte grann statistikk. Jeg skal ta litt tal fra 2014 for å fortelle dere litt om hvordan det ligger an. Dette er søylene i antall patienter. Hele landet så hadde vi 1406 patienter. Men vet vi dekker ikke alt, og vi vet alle ble ikke rapportert, så det er greit. Forekomsten, disse krysser, som er her, ja, dere sikkert en sånn pek der også. De krysser er forekomsten i regionene. Den er veldig, veldig lik, uansett hvor mange pasienter den har, så er forekomsten i forhold til antall innbyggere veldig lik. Det er vi veldig fornøyd med.
Her finner dere Tromsø, Universitetssykehus Nord-Norge, midt på der. Forekomst over gjennomsnittet. Det bra. Det vi fornøyd med. Og siden Stavanger ble nevnt nettopp, Helse Stavanger, har vesentlig lågere forekomst, så enten så har de sluttet for hjertestans, eller så gjør de ikke jobben sin. En av to. Så hvis vi publiserer dette, så slår dere Stavanger. Ikke det fint? Denne også publisert i årsrapporten, så den tilgjengelig på nett. Kvinner og menn, ingen bombe her. Stort sett så mennene de som får hjertestans. Rundt mellom 65 og 70% menn. Og de jevnt over yngre enn damene når de får hjertestans. 10% av hjertestansene skjer etter at ambulansen er kommet fram. Og bare rett over 50% er observert. Det vil si at vi ser hva tid de faller om, eller vet at de faller om. Dette er veldig for ambulans. Nå går det veldig fort gjennom disse tallene her, men bare sånn for innblikk i årsrapporten. Dette er utrykningstida. Dette er for de som driver litt med statistikk, så er det 25-75 persentilen. Det vil si at 75% av alle hjertestans får ambulanse innen cirka 9 minutter. Altså det her. Det vil si at folk stort sett bor i tettbygde strøk. Og så de siste 25% da, der varierer det fra 13 minutter opp til 45 minutter. Dere vet at dere har lange transportavstander. Men jevnt over så får hjertestanspasientene rask hjelp. Antallet som har defibrillerbar rytme er på vei ned. Hjertestartere er viktige, ja, men HLR er enda viktigere. Synes jeg, i forhold til når vi ser på dette. Litt avvik i nord i forhold til resten av landet kan være registreringsskjevhet, eller det kan være det forskjell på folk. Denne er litt voldsomme. Det som fint å se her, det at antallet som får hjertelungeredning før ambulansen kommer fram, er 78% i Norge i 2014. Det ingen land i verden som rapporterer så høye HLR-er til stedværende. Det eksepsjonelt. Vi har litt med mangle en del områder i Norge, så vi kan ikke si at dette gjelder hele Norge. Men hvis dette viser seg i årsrapporten i år også, så kommer vi til å publisere på verdensnivå. Det ingen andre som får til så høye HLR-er til stedværende. Og vi fortsetter å både klemme og blåse, som også anbefales i nye retningslinjer, så det at den bare komprimerer, har ikke innvirkning på våre høye HLR av tilstedeværende. Ja, det var statistikken. Over til det kjekke heller. Det på en måte bakgrunnen for alt jeg gjør fremover. Vi skal nå publisere kvalitetsindikatorer. Helsedirektoratet har sagt at vi skal fortelle hva dere gjør, hva alle sykehus i Norge gjør, og det skal publiseres på deres nettside. Det vi kommer til å publisere, det ROSC, altså de som får igjen puls. Ikke nødvendigvis overleve, men de som får igjen puls. Og de som får HLR av tilstedeværende. Dette vil bli lagt ut på Helsedirektoratet sine nettsider i juni. Håper du får masse oppmerksomhet. Vi vil ta data fra IT-løsningen vår. Så de som ikke legger data fortløpende, altså hvis du sitter og venter med alle data til slutten av året, så vil jo talet her bli skikkelig dårlige for den regionen, for det sykehuset. Så dette også en måte for oss å si, hør folkens, vi trenger data fortløpende. Hjertestans ferskvare. Vi trenger, eller hjertestans for så vidt også ferskvare, men data fra hjertestans ferskvare. Jeg trenger å vite hvem som får hjertestans så fort dere vet det, slik at vi kan finne mer informasjon og lære av det hele veien. Det å lære av 2014-tallet egentlig alt for sent. Men allerede i april 2016, jeg skulle gjerne kommet nå til dere med tal for første tre måneder 2016. Det har jeg dessverre ikke, men det er målet. Det vil si, i Norge så sier vi 33% at alle stanspasienter dør er bare tull. 33% får igjen egen rytme utenfor sykehus. I Vestre Viken var det nesten 60 personer. De hadde 38% som fikk igjen egen rytme. Det høyt. Det ikke mange år siden vi mente at alle døde uansett.
Og så er det sånn, ja, de overlever inn til sykehus, og adrenalin har en effekt på det, men så dør de. Nei. En av fire overlever de første døgnet på sykehus. Det er nesten 50 pasienter det. 50 personer, hvor mange er der her inne i dag? Cirka halvparten av de som er her i dag. Litt til. Det er ganske mange liv det. Det er 31%. Så de er vesentlig høyere enn landsgjennomsnitt i fjor. Overlevelse 30 dager er mye lågere. 13% er helt i tråd med det som rapporteres i resten av verden. Så der er vi ikke bedre enn resten av verden, dessverre. Men i Vestre Viken så er det en av fire som blir utskrevet fra sykehus i livet, og over 90% har god neurologisk funksjon. Det vil si at de med redde, de får et godt liv og er tilbake til tilnærmet den funksjonen de hadde før hjertestans. Noen myter her. Det er ikke sant at hjertestanspasienter ikke overlever. Det er ikke sant at vi gjenopplever de til å bli grønnsak. De blir ikke bedre enn de var før hjertestansen, for all del. Det hjelper ikke. Men de blir ikke mye verre. Og så er det ikke sant at alle traumepasienter som får stans og gjenopplives dør. Vi har flere pasienter som overlever traumestans. Tilbake igjen til det Mats viste. Innhospitalt. Dette er det som er vesentlig for den andre halvdelen av dere. Det er lovpålagt. Vi fikk et oppdatert datasett i februar 2016 som følger den nye utsteinmalen. Vi har en IT-løsning ferdig nå til sommeren. Jeg ble lovt om en uke, men jeg har jobbet med IT før, og fordi jeg var så som har jobbet med IT-sykehussystem, så tar det litt lengre tid enn vi hadde tenkt. Så jeg sier til sommeren, så har vi en plass der dere kan legge inn data. Og jeg vet at det tar cirka en time for en person å gjøre den jobben. Noen ganger er det fort gjort. Du tusler ut, ser, åja, stans, pasienten ble gjenopplivet, døde. De er enkle. Og så har vi de der de går fra sengepost til intensiv, til blokking, og så tilbake igjen, og der en virkelig har detektivarbeid, eller at du tilfeldig hører om en stans, men ingen har dokumentert noen ting, ingen har skrevet en liten gul lapp og lagt i posthuller til Trine, og sagt at, hør, vi hadde en stans. Da er en Sherlock Holmes altså, og raser rundt i gangene og prøver å finne pasientene. Det tar tid. Så en ting som kan redusere den tidsspennet der, er at folk følger ut et skjema. Dere har et standardskjema. I hvert fall vil få, har et standardskjema, fyll det ut så godt du kan, send det der det skal være, så slipper du at folk driver og springer etter deg i gangene i timers vi sitter på. Det var i grunnen det jeg hadde å si, og vil bare avslutte med at jeg tar imot spørsmål, jeg tar imot mail. Norge, ikke så verst å bo her, og jeg tror vi er best i verden når det gjelder overlevelse på hjertestans. Yes.